I awake to find no peace of mind. I said, how do you live as a fugitive down here where I cannot see so clear? I said, what do I know? Sett på. Nei, sett deg i bilen nå. Nei, men jeg har lyst til å gå. Ja, vel. Tell me what it is, it probably drops a man of piss. Yeah, rip my heart apart. You Dere tolererer vi ikke! Ha deg ut av kontoret mitt nå! Hei! Tenkte på festen til Maria i kveld, da? Ja, hva planen er? Vet du hva slags drikke de har, da? Nei, det går jo da. Faen, det er skikkelig. Ja, herregud. Det smaker geitpist, din idiot. Jeg tror at vi tar med noe hjemmebent. Jeg vet om han kanskje bygger seg. Skal faen ikke kaste ut av senga for å se sånn, det? Nei. Eller?
Ja, det er nok det færre det. Ja, det smaker det. Du må bare uhendig. Ja, men har du så bra? Bare glemme hva jeg har.